Hei, hei folkens! I dag er det tid for enda en ny innkjøpsvideo. Og det var ikke så lenge siden jeg gjorde det, cirka sånn 5 videoer siden, så det er ikke så veldig lenge siden. Men jeg tenkte, dere elsker innkjøpsvideoer, det har jeg skjønt. Så da tenkte jeg bare at, ja, det er sikkert gøy med enda en innkjøpsvideo, jeg har en del nye ting. Jeg hadde jo bursdag for ikke så lenge siden, så noen av de tingene her er bursdagsgaver. Og noen av tingene er ting som foreldrene mine kjøpte når de var i London sist gang. Og noen av tingene har jeg fått tilsendt. Så ja, det ender uansett ikke meningene mine på noen produkter. Hvis jeg får noen ting tilsendt, så er det alltid sånn at jeg ser alltid min mening uansett. Det er ikke sånn at dere trenger å tenke at hun fikk den tilsendt, og da må det bare være bullshit det hun sier, liksom, for sånn ikke jeg. Så det er alltid min ærlige mening uansett hva, og det må det ikke være. Jeg tenkte jeg kunne begynne med et produkt som jeg enda ikke viser dere. Det er Anastasia Contour Kit, som jeg fikk fra bangerhead.no. Det ser sånn her ut. Jeg har hatt lyst på dette Contour Kit her i evigheter, for dette er liksom det første som kommer ut, og tenker, jeg må jo på en måte ha testet det ut, men takk for at jeg faktisk er en YouTuber, så tenker jeg, da må jeg teste ut alt mulig rart. Og Anastasia Contour Kit er sånn, jeg føler bare man må ha testet ut, liksom. Så ja, jeg har likt dette veldig godt. Jeg bruker den i min neste video, som er denne sminka på meg godt nå. Så hvis dere har lyst til å se den til meg, så kommer jeg til å vise den i min neste video. Åh, jeg elsker den. Jeg synes den er desko. Jeg har faktisk likt alle farger veldig godt. Eller ikke brukt, den har jeg brukt minst. For den er liksom sånn, han gjør på en måte ingenting for meg, men ja. De andre fargene har likt veldig godt, og jeg er sykt fornøyd med det. Jeg fikk dette her fra Bangerhead, så jeg kan linke denne infoboksen hvis dere vil teste ut denne her. Jeg tror faktisk den er på salg akkurat nå, hvis jeg ikke tar jeg feil. Så fikk jeg noen ting fra en side som heter adore.no, som er sånn helt ny nettside med sånn, mer sånn luksuriøse, dyre sminkeprodukter, og hud- og hårprodukter, som jeg skal vise dere. Jeg fikk da 5 ting. Først begynner med den tingen jeg er så fornøyd med. Jeg tror jeg er mest fornøyd med den her. Det er Chanel Lavalium de Chanel mascara. Den har jeg brukt allerede noen ganger. Jeg tenkte at det var lurt at jeg på en måte hadde brukt denne produkten litt før jeg begynte å snakke om den nå. Sånn at jeg på en måte kunne fortelle dere om jeg faktisk likte det eller ikke. Men denne her var jeg så sinnssykt fornøyd med. Den her kjøpte jeg på grunn av at jeg hørte Susanne her på YouTube. Hun heter Nini Beauty på YouTube. Jeg kan linke den her i boksen. Hun snakket veldig mye om denne mascaraen, og sagt at det er hennes favoritt, og liksom sammenlignet alle mascaraen med denne her. Tenkte jeg må teste denne her ut snart, selv om den er sinnssykt dyr. Så ja, den er faktisk så sinnssykt god, den er på i dag. Og jeg er veldig fornøyd med den, jeg synes kosten er veldig god, og jeg liker denne mascaraen veldig, veldig godt. Den holder veldig lenge på, ser fin ut veldig lenge, tar ikke lang tid for å bygge volym, og lengde. Han er spesielt god på volym, synes jeg. Han er spesielt god på volym, synes jeg. Så den er sykt god. Jeg elsker det sånn slike designet på den. Så fikk jeg en YSL Touche Eclat Radiant Touch, som er en sånn jeg tror det er det mest populære sminkeprodukt i hele verden eller sånt. Det er sånn ekstremt populært sminkeprodukt. Dette er da en sånn highlight pen. Og liksom jeg føler alle på en måte sammenligner alle sånn highlight penner med denne her. Så tenkte jeg da var det på tid at jeg jo testet den ut, og jeg har jo testet den ut før for lenge siden, men jeg kunne ikke huske hvordan den var. Men den fargen jeg fikk var nummer 1, som er den lyseste. Det ble sånn lys, sånn laksfarge, og det har jeg savnet litt å ha i kolleksjonen min, for det lysner opp veldig fint under øynene. Så ja, denne her er veldig god. Jeg elsker designet, sykt fint. Så ja, denne her er veldig god, det er sånn highlight pen. Veldig fin, den likte jeg veldig godt. Og det som jeg hadde mest lyst på av alle tingene, jeg skulle på en måte velge mange noen produkter, var denne her skrubben her, for denne her hører jeg om overalt. Det er sånn, jeg hadde tenkt å kjøpe en ny skrubb snart, eller sånn, for noen uker siden, så jeg tenkte å kjøpe en ny skrubb, for jeg trenger det virkelig. Fikk jeg helt tom. Så gikk jeg inn og så på sånn Sephora.com og sånn, hvordan var de mest populære. Og da kom denne her opp, og dette her er Clinique sin exfoliating scrub. Og liksom, jeg på en måte tenkte sånn her, hva er det med denne her, det føles litt sånn kjedelig liksom. Tenkte, ok, denne her må faktisk være sykt god, så jeg så den på adore.no, så tenkte jeg bare, I need it in my life. Og denne her er faktisk ekstremt, ekstremt, ekstremt god. Han er faktisk veldig, veldig god. Han er veldig sånn grove korn, noe som gjør at han skrubber veldig bra. Jeg liker ikke så godt sånn skrubber som er alt for lette. Akkurat som jeg har prøvd en skrubb fra Clinique før, som jeg ikke var så glad i. Den var heter 7 Day Scrub. Men denne synes jeg er mye bedre, for denne her er mye mer sånn grov og bare er dødsgod jeg elsker. Så fikk jeg en shampoo, og denne her savner jeg så, for denne her hadde jeg hatt for mange år siden, og det er Redken sin Blonde Idol Sulfate Free Shampoo. Denne lukten her minner meg så sykt om den frisørsalongen som søsteren min jobbet på før, så derfor har jeg på en måte savnet den sykt, for
Hun brukte alltid den her på meg før. Og den er veldig god, så trengte jeg ny shampoo, og det gjør jeg faktisk også. Så fikk jeg noen Invisibubble The Traceless Hair Ring, som er sånn strikk. Jeg brukte den her for første gang i går, og jeg elsker de. Grunnen til at jeg synes de er så fantastiske er på grunn av at jeg får ikke sånn hodepine. Altid når jeg går med strikk, som er sånn veldig stram, så får jeg så sykt vondt i hodet. Liksom, det blir så stramt. Og det står faktisk på den her at han er eco-friendly, traceless, avoids headaches, no split ends, strong grip, and all hair types. Så det er en av de geniale. Jeg likte de veldig godt. Jeg gikk hele dagen i går med sånn stram hestehale. Hadde ikke vondt en plass når jeg tok den ut, og very good. Så det er bare å si, hvis du er interessert i noen av produktene her, så har jeg faktisk en rabattkode på 20%. Hvis du er interessert i noen av produktene, så kan du kjøpe deg med en rabattkode som er SANNESKAR20. Så hvis du er interessert i noen produkter, så er det bare å bruke den rabattkoden. Den har veldig god forresten, så bare snikker alle produktene er sykt gode. Så sjekk ut den rabattkoden hvis du er interessert i noen av produktene her. For dette er i hvert fall sykt fornøyd med faktisk alle produktene veldig fornøyd. Og forresten så får jeg ingenting for de rabattkodene, så det er ikke sånn at du får en pengesum for deg i rabattkodene. Det er bare for å være snill med dere, og gir dere en rabattkode hvis jeg vil teste noen produkter. Men ja, jeg er i hvert fall veldig fornøyd med de produktene her. Så har vi en ting som jeg er faktisk sykt spent på. Dette er fra Swiss Lashes. Det er en sånn eyelash serum, et eller annet. Det er en sånn her type ting. Den fikk jeg i går, så jeg fikk bare testet den en gang. Det er en sånn jeg har sett hvor det er Shanex overbruk og sånn. Det er sånn du på en måte legger som en eyeliner på, for å få øynepen din til å bli lengre. Og jeg håper virkelig at den her fungerer, for det hadde vært sykt kult hvis den gjorde det. For da, for jeg trenger virkelig lengre vippe. Mine vippe er veldig korte, veldig sånn, jeg hater egentlig vippene mine, jeg synes de er dritstige. Så det var egentlig veldig deilig å få en sånn her produkt. Og det, han skal gjøre de lengre, tjukkere og mørkere. Så det er veldig spent på å se om den her fungerer. Kommer definitivt til å lage en video på den her. Og fortelle om den fungerte eller ikke. Så jeg tenkte å vise dere noen ting som jeg fikk til børsdagen min. Jeg fikk for det meste penger, men jeg fikk noen få ting. Så tenkte jeg bare å vise det til dere. Det første var jeg fikk sånn set fra Soap & Glory. Med 3 bodybutter om. Jeg fikk The Righteous Butter. Den har lukt akkurat som Clean & Me Soba. Den er veldig god og lukter akkurat som den. Så den her er fantastisk. Veldig sånn jentete god lukt. Så er det Butter Yourself. Jeg har ikke helt forklart den lukten her. Jeg prøvde å tenke på det før. Frozen Yuzu, Orange Oil, Green Fig, et eller annet annet. Den lukter bare rent og godt liksom. Med litt sånn unisex lukt for deg. Litt sånn, det hadde ikke gjort noe hvis en gutt hadde brukt denne faktisk. Men den var ikke sånn veldig guttete, men ja. Jeg klarer ikke å forklare den. Og så er det Sugar Crush, som er en sånn veldig frisk lukt. Ok, det lukter sykt godt. Sykt sånn frisk, sånn mandarin, sitron, sånn type lukt føler jeg. Lime, ja. Lukter sykt fresht, så det er sykt søt å ha sånn små noen. Så ja, jeg trenger bodybutter alltid, selv om jeg har 100 millioner andre. Så det er alltid greit med noen bodybutter. Så fikk jeg også sånn små tester på noen parfymer, eller sånn små størrelser. Jeg fikk det i sånn set, men jeg har ikke akkurat den nå. Men det var altså noen små Marc Jacobs parfymer. Så det var sykt søt, det var liksom deres 4 mest kjente. Første er Daisy, som du ser sykt søt. Jeg elsker at de på en måte har beholdt pakningen på den, selv om de er små. Og den lukter bare den Daisy-parfymen. Det kan man ikke lukte den. Det er ikke min favorittlukt da, men på meg, men ja, ja. Jeg liker godt denne her. Dette er Daisy Dream. Den er sykt god. Så den ligger veldig godt. Også er det Dot. Den lukter veldig godt. Jeg elsker Dot. Jeg tror Dot er min favoritt. Og så er det Honey da, som jeg ble veldig imponert av. Jeg synes det var mye bedre enn jeg trodde, så den lukter sykt godt. Så jeg fikk 4 sånne små Marc Jacobs parfymer, som er sykt greie i treise. Så fikk jeg en Exfoliating Shower Smoothie, som ser sånn ut. Det er fra merket I Love, og det er deres Mango & Papaya. Først og fremst, den lukter sykt godt, men jeg vet ikke om jeg skjønner hva det er for noe, om det er en skrubb eller shower gel, eller hva det er for noe, for det står shower smoothie. Så hvis du ikke vet hva dette er for noe, så sier han ifra, for jeg synes han lukter sykt godt, og jeg gleder meg veldig til å prøve den ut. Men jeg vet ikke helt hva det er for noe, så ja, kanskje bare teste den ut selv og se hva det er, men hvis dere har prøvd den her, så gjerne si ifra hva dere synes om den. Så fikk jeg neilelakk, dette er Picked Perfect fra Essie. Den her likte jeg så godt. Sinnssykt fin, litt mer sånn varm, nude-brun farge. Så denne her gleder jeg meg veldig til å teste ut. Så fikk jeg en Corrèze
Lip Butter i guava, og den har jeg aldri testet før. Jeg har alltid bare kjøpt den jasmine. Men jeg ble veldig overrasket, positivt overrasket over den lukten. Jeg synes faktisk denne her lukter bedre. Lukter så godt. Litt mer sånn friskt, men den elsker jeg jo. Det er en av mine favoritter sånn lipbalm, så den var jeg veldig fornøyd med. Så når mamma og pappa var i London, så kjøpte de noen ting til meg. De kjøpte ingen sminkting, for det hadde aldri gått, for mamma synes jeg har alt for mye sminke, så det hadde hun aldri kjøpt meg. Men de kjøpte noen sånne ting som jeg på en måte bare trenger. Sen, jeg flytter jo om en måned nå, faktisk. Det er sjukt, jeg flytter om en måned, folkens. Og da trenger jeg litt sånn backup og litt sånn... Jeg trenger litt sånn backup og sånne produkter som jeg elsker da. Så da kjøpte de noen ting som jeg på en måte trenger. Og det gjør faktisk jeg. Så de kjøpte en scrub. Dette her er Boots Extract Mango Sugar Scrub. Og den har jeg hatt før, men det var en sånn halvparten så liten. Dette er en svær sånn der... tub av scrub. Dette er det mest fantastiske jeg har sett. Og så, se, jeg elsker den er sånn helt ny. Og så lukter den fantastisk. Denne her skrubben her, som jeg er minst like god som det på The Body Shop. Og den er mye billigere. Og i London så får du kjøpt en sånn sykt durlund, så det var veldig kult. Og denne her er fantastisk. Jeg elsker denne skrubben, det har jeg vokst mange ganger før. Og den er kjempegod nå på sommeren. Så kjøpte de noe til meg, som var noe av det sørste jeg har sett. Det er sånn perfekt sånn en Tumblr eller Instagram-bilde, liksom. Bare se på dette, ikke det er bare når dere kunne sett for dere, hadde sått. Så det på et sånt We Hearted-bilde, liksom. Ja, så de kjøpte noen ting fra Pink. Dette er Nourishing Shower Gel Coconut Oil. Det er ikke så veldig kokosnøttig i det hele tatt. Jeg hadde håpet at han gjorde det, men han gjorde ikke det. Det var veldig, veldig godt. Så det var en shower gel. Og så var det Coconut Oil 2-in-1 Creamy Scrub & Wash. Og så kjøpte de denne her. Denne her synes jeg er faktisk sykt kul. Dette er Pink Coconut Oil Sheer Cooling Spray Lotion. Og det er en sånn spray lotion. Og denne her lukter faktisk kokosnøtt. Lukter så fantastisk. Veldig kult konsept. Jeg likte veldig godt denne her. Og den lukter sykt godt. Og som jeg sa, så kjøpte jeg noen ting som jeg virkelig trenger. Og det er sånne ting som på en måte er sånn produkt som jeg bare må ha hele tiden. Og det er først Batiste sin tørrshampoo. Så de kjøpte 3 i den vanlige størrelsen. Som er deg. De kjøpte Cool & Crisp Fresh. Den har jeg aldri testet før. Og så kjøpte de Floral and Flirty Blush og Original. Og jeg har testet denne her før, men jeg har ikke testet denne her, og jeg elsker Batiste sin tørrshampoo, så det er sånn produkt som jeg bare må ha i livet mitt. Og så kjøpte de 2 sånne små. De kjøpte Floral and Flirty Blush og den Tropical Coconut lukten. Den her er min favoritt av alle, faktisk. Så, den, så det er veldig grei å ha i veska. Så kjøpte de noen andre ting som... er sånn jeg må ha i mitt liv hele tiden. Så det er Assi 3 Minute Miracle. De kjøpte faktisk 4 med den store edisjonen. Og det er deres 3 Minute Miracle Reconstructor Deep Conditioner. Verdens beste balsam. Jeg synes den er fantastisk. Og han fungerer akkurat som en maske. Han gjør håret mitt mjukere enn noen ting annet. Så fantastisk produkt. Og lukter bare himmel. Så til slutt tenkte jeg bare vise dere noen solbriller som jeg kjøpte i går. På lille bildet. Dette er fra merke... Kway, eller noe. Vi har i hvert fall den brillen, og de er veldig populære, så de har valgt Instagram og sånn. Men så må du ikke se om din her var fin eller ikke, for jeg klarer ikke å bestemme meg om jeg passer det eller ikke. For jeg passer liksom aldri solbriller. Jeg ser alltid ut som en rar person, så hvis dere synes jeg passer den her, så gjerne skriv kommentarfeltet. For da har jeg blitt veldig glad, for da har jeg faktisk klart å gått med det. Ja, folkens, det er de tingene som jeg har kjøpt i det siste, mottatt, fått i gave og litt så forskjellige ting. Så det var rett og slett noen nye produkter. Så jeg håper dere likte denne videoen her, og så snakkes vi i neste video. Ha det bra!